Hei, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Disney her I dag. Vi på vei til skolen, og mens vi går forbi postkassa, så kan vi da liksom godt bare betale regninger. Bli med til nærme seg, så kan vi trene på å programmere. Ja, vet du hva? Jeg tror vi gjør det I dag, ja. Altså, vi drar med Morten på nærme seg, fordi hele forrige episode, det ble bare hjemmeværende episode, og det egentlig vært det hele tiden. Vi har ikke vært ute på så særlig mye. Men som jeg sa ifra I forrige episode, så ble det, jeg sa ifra på forhånd at det ble en kjedelig episode. Så don't blame me hvis du kjeder deg, for det jeg sa ifra. Ok, programmer på nerdmessa et mål vi har lyst til å gjøre her. Åh, herregud, her var det mye lyd. Ypperste spilltesten, hva det for noe? Ja, hun kanskje sulten, så hun hadde lyst til å bestille noe mat. Ja, ja! Ja. Da bestilte hun pølse I brød. Det var da veldig spennende. Chupa! Jamba chupa! Kan dere flytte dere? Vær så snill, jeg har lyst til å prøve den der spiltesten. Skjera, gjorde du det dårlig? Snøhvit har mislykkes i den ypperste spiltesen. Minimumspoengsummen for å bestå 70. Her poengene. Totalpoeng 30. Ja, vi var ikke så veldig flinke I spill, det vi ikke. Men kan vi gå og programmere, for det var noe vi hadde lyst til å gjøre. Hvor går vi da? Tren på programmering, kanskje? Jeg litt usikker på om det var riktig. Det skjer ingenting her. Der ja! Vi trenger å være litt sosiale. Hvor Morteboy? Daniel? Hvor han? Ja, men vi kan gå og bli kjent med deg, vi. Vennlig introduksjon. The happy hour I karaokebaren. Nei, der den. There you are! Fortell vits om Sunset Valley. Diskutere 1000 bjørner på størrelse med mør I forhold til en mør med bjørnestørrelse. Ok. Fortell vits om ordnings I romskip. Krangle om hvordan GIF skal uttales. Det noe å krangle om? Det ikke GIF? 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 Det GIF eller GIF? Nå ble jeg usikker. Nå ble jeg nesten litt usikker på hvordan jeg uttaler det selv, faktisk. Ja.
Kyss! Ja, vi kan gå og ha litt ordning, så vi. Så må hun gå på do. Og så tror jeg vi går hjem etter det. Go home, og så skifter vi til å kontrollere Askepott. Se på matlagingsprogrammet for å få ideer. Det er veldig bra. Det er det hun trenger. Kan vi få henne hit? Ta med hit. Og så kan du gå og fortsette med maleriet. Oi, det var ikke en god ordning, stakkars. Prate med Askepott, det kan vi sikkert prøve å få til. 724, det er litt langt mellom de her mesterverkene våre nå, så stort realistisk. Kan du gå på do? Den er ødelagt, så tar vi og reparerer den. Hva er det jeg pinner her? Italienske kjøttboller og ensomme måltid. Kan vi ta en moppe den etterpå? Inspirert til å lage mat. Av å se på matlagingsprogrammet NAM. Det er så mange kulinariske ideer i lufta på tide å lage mat. Det skal vi snart også. Kan du gå på do? Og så kan du lete etter deler og mopp og kast. Kan du ikke mopp, men ta deg en tankefull dusj. Så går vi og lager italienske kjøttboller. Snøhvit har fullført et mesterverk. Hvor mye er det verdt? 5453, det er ikke dårlig. Ja, vi vil selge det. Og strakt, stort. Snart vi på nivå 6 nå. 98%, og hvor mange dager har vi igjen nå? 2 dager! Så jeg tror kanskje at jeg spiller ferdig tenåret på Askepott her nå, så begynner vi da neste episode, altså neste uke, med bursdagsselskap og ung voksen stadig og alt. Men Askepott har lært oppskriften på blod, konfettekake og chili. Hun har også lært noen nye kule triks. Det har vi hatt begge to fullført, kjøp en koppestasjon og bli kjent med. Snøhvit, hva skal vi egentlig gjøre her? Få sølv på et middagsselskap? Ja, vi har kommet på toeren vi nå. Kanskje vi skal lage et middagsselskap på bursdagen hennes? Eller det at det er noe av det første hun gjør når det blir ung voksen, kanskje? Vi får se hva han litt. Kan du bli kjent med hvem er du? Ok. Hvorfor kommer du bare inn i... Er du vampyr? Så, så! Åh. Så der er en vampyr. Ser ikke sånn ut. Hvem er det som kom på døra mi her nå? Jeg synes det kom noen der, men det gjorde det tydeligvis ikke. Det der var litt sært, at du bare kom rett inn, prat med Snøhvit. Står de sikkert der og prater på det. Hvem var det der egentlig? Altså, hvorfor kom hun bare inn? Har du slippt den inn, eller? Du må slutte å spise der. Du må gå og legge deg klokka 3 om natta. Du skal på skolen snart. Hun trenger litt sosialt, så jeg tror kanskje at vi skal prøve å få oss litt venner mens vi er på skolen nå, for da får vi bygd opp sosialen her. Hva skjer? Vinneren! Askepott vant en pris på skolen. Skal vi gi den til henne foran hele klassen, eller bare gjøre det privat? Hvorfor ikke bare gjøre det foran hele klassen? Er det noen spesiell pris? Er det noe flaut? Så alle kan se det. Herregud da. Askepott har fått en fremragende kaninpris i utstyrslisten. Nice. Den her
går snart ut på dato, men vi klarer å få spist opp den. Vi, hva det der? I don't know. Har vi noe mat i kjøleskapet? Vi har en hamburgerkake vi kan spise den. Åh! Igjen! You break, you fix, vet du. Ja, den kaka der var jo over et kjefs, så det var ikke igjen mye der. Åh, det er snart bursdagen til Askepott! Krise! Kan du kaste den? Vi leter etter deler der. Jeg tror kanskje at du kaster begge to, men det nok ikke så krise hvis jeg gjør det. Kan du kaste den? Det er Askepott sin jobb det her, men vi gjør det for det her, bare for å være greie. Kommer den snart igjen, så da kan vi gå og selge den, og så kan vi begynne å male videre her. Ja, invitere andre. Det er greit. Hun vil ikke gjøre noe av det, fordi hun er så ukomfortabel. Kan vi gå og rydde opp det her da? Lag fruktsalat. Det kan vi gå til. Og fruktsalat, og så kan vi ta en partystørrelse bare. Snøhvit ble nesten god venn med Prosit. Supert. Hvordan ligger vi igjen her? Vi er på 35% på nivå 6. Og det en 2 dager. Så, nå begynner det å bli litt travlt igjen. Du kan gå og male et abstrakt stort. Du spiser, takk for det. Hva? Nei, ikke se på det der. Kan du se på matlagingskanalen? Thank you. Fullfør lekser, det kan vi få til. Se på skyene med Prosit. Trenger egentlig ikke særlig sosialt nå, så det ikke noen sånn krise. Hun stutrett, så vi burde egentlig forlagt oss snart også. 3204, ikke verst, selv til samver. Kan vi hoppe rett på neste. Kan du stå opp, og så går du og ser på matlagingskanal. Vi må få bygd opp den ferdigheten der. Hun har også det der natteravn-trekket nå, sånn at hun da bygger opp mye fortere. Pluss at hun er inspirert, og det er veldig bra. Så som du ser her nå, så går det mye fortere da. Snøhvit har fullført et mesterverk som koster 7657. Den tar vi... Nei, ikke reis noen sted. Ikke reis noen sted. Den tar vi og sparer til neste nivå. Der er hun så trøtt at hun går og legger seg igjen. Ok, det en dag nå til hun vokser opp. Så jeg tror rett og slett at i dag så er vi nødt til å ta oss en fridag fra skolen. For å bli ferdig i tide her. Du kan ta oss og rydde opp det her. Fordi mens vi driver og fokuserer litt på Askepott, så bare la vi hun få lov til å drive sitt eget løp og bare få tjent inn penger her. Det har jo gått veldig bra. Vi har jo tjent nesten 30.000 over da, på veldig kort tid. Skulle ønske det gikk an å tjene så bra i virkeligheten, og hvis vi selger alt det her også, så har vi nesten 60.000. Men du kan ringe til skolen og ta en feriedag fra skolen. Hva skal man ta til en feriedag? Håper det blir hyggelig. Vi kan ta en tankefull dusj. Kan du servere frokost? Kan du servere frokostomelett? Hun vil rengjøre noe, det kan vi jo få til. Nei, skolen teit. Jeg har lyst til å begynne å jobbe eller bare leve livet. Kan jeg slutte på skolen? Please! Man lærer viktige ting på skolen. Hvis du vil ha suksess, så krever samfunnet utdanning. Og det gjør det. Stay in school, kids. Og dessuten, hun blir voksen i morgen. Så jeg kan ikke veldig lenge. Der igjen så klarte jeg å trykke for fort. Manerende taskpott er innenfor rekkevidde til å få gode manerer til rekke. Kan du gå og se på matlagingskanalen? Hvordan ligger vi om her nå? Nå er vi på 90%.
Vi skal klare det. Men det begynner å bli litt smått med tid. Kan du gå og male et impressionistisk stort? Hva skjer det? Kan du fortsette å se på matlagingskanalen? Du må jobbe med den. Den. Vi har et nivå til. Så det faktisk igjen en god del. Det ble et mesterverk. 2600 og something. Ja. Mal et surrealistisk. Og så kan vi gå på den og ta en tankefull dusj. Kan du fortsette å se på matlagingskanalen? Der vi i nivå 7. Nå har Raskebåt lært oppskriften på svartgrillet abborre og omelett. Ja, der ville hele gjengen gå og legge seg klokka 8 på kvelden. Og det jo helt greit det også. Det gjorde da at hun våkner opp klokka 2 om natta. Det jo veldig fint. Kan du da gå og lage mat? Og så kan du da lage... Ja, vi kan lage en omelett. Nå har vi også der en natterantrekke, og det jo egentlig veldig fint også. Jeg tror kanskje at vi må ringe på skolen i dag og be om fri en dag til, for det kun 0 dager igjen. Det siste dagen som tenåring nå i dag. Ta en feriedag fra skolen. Så da tenker jeg at vi da tar den der morgensim her. Morgensim, yes, der. Så kan du se på matlagingskanalen. Jeg fikk jo nå en A-karakter da, men jeg ser nå at det hadde jeg aldri i livet klart uansett, så det går greit. Du, kjære deg, du nødt til å bare fortsette å se på matlagingskanalen. Who's calling you? Snøhvit, seriøst. Jeg fant... ja, greit. Vi kan dra på det med deg. Rydde huset, det jo egentlig datteren din sitt felt, men du kan gjøre det du også, rydde man i. Ok, du må bare fortsette å peise på med mat her, fordi nå begynner vi å få litt dårlig tid her nå. Fruktsalat, en porsjon. Jeg tror kanskje at jo større porsjonen er, jo bedre er det, men... Barnegreier, jeg får se på barne-tv. Greit. 3694. Ja, du kan få lov til å spise da. Ta en porsjon, og så kan du gå på do. Så kan du male stort abstrakt. Yes! Endelig! Kom til nivå 8 i matlaging. Askepott har lært oppskriften på eplekake. Hun kan også gjøre et måltid mer smakfullt ved å gi det høyere kvalitet. Finally! Så det vi gjør her nå, det at vi tar en kjapp rebuild av det huset her. Vi har ganske mye penger nå. Eller vet du hva? Jeg tror kanskje at jeg gjør det i neste episode. Så da starter vi med det, og så tar vi da barnebursdag. Voksenbursdag for Askepott. Så da får jeg tenkt meg ut litt hvordan jeg vil ha det. Altså jeg tenker kanskje litt opp. Oi, det går ikke, men vi flytter bare huset litt, og så det ordner seg alltid. Men da vil jeg få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!